morgen, alle sammen. Alla deres. Hei, Ode. Skal du gå ut, eller? Dessverre. Det skjer nå. Asger, my man! Han er dritkeen på Jessica. Lykke til med det, Asger. Få han tilbake! Selvfølgelig, Asger. Når du har gjort ferdig bokrapporten min. Ellers legger jeg denne på internett. Asger er jo bare Asger. Fuck deg! Ja. Vær død! Fuck livet mitt. Wow! Hva er dette for noe? Nei, for faen. Det er noe sånn rutete ninja. Voila, stikk av det da. Tapeskylling, ass. Stikk hjem til bordet og dø, din jævla høl av en horesønn! Hva? Men hva er du for noe? Det var jo voldsomt, da. Hvis du kaller meg for sjakkbrett, så stabber jeg deg. Det tilhører Philip Eberfra. Det er fyren jeg leter etter. Jeg hjelper deg, og du hjelper meg. Jeg vet hvor du bor. Elegant, Asger. Ja, fett, ass. Råbra. Det er vel ikke lov å slå på tissen, vel? Det var lysken opp og stå. Bjørn! Hæ? Bjørn, hvorfor i alle dager lå høyre han her i nattborskoffen din? Nei, det er jo... Farmors sprytmusmaraton? Hva? Nå er det jeg som er den nye bestevennen din. Nei! Dette er viktig, ok? Jessica! Få tommeren ut av ræva! Philip Eberfrø er en jævla slem fyr. Han har slått gjerne mye rundt. Jeg trodde bare du var en liten unge med en ninja-trykke. Jeg tror ikke du er klar over hvor mye du skylder. Si deg jo ikke rett og fuck om livet mitt, da! Si det! Nei! Kleint ninja har vanligvis ikke ruter, da. Jesus! Nei, og gutter på din alder skal vanligvis ikke veie våt i kjøret, heller. Men nei, så feil kan man ta.